Du lever i verdens lykkeligste land, omgitt av majestetiske fjorder og fantastiske nordlys, men føler likevel en uforklarlig tomhet inne i deg. Forestill deg om jeg fortalte deg at en romersk keiser som levde for nesten 2000 år siden, en mann som styrte jordens største imperium mens han møtte brutale kriger, politiske forræderier og ødeleggende personlige tap, etterlot seg en hemmelig manual for mental overlevelse som fullstendig kan transformere måten du møter de lange skandinaviske vintrene på. Det sosiale presset fra janteloven og den moderne norske hverdagens usynlige utfordringer. Marcus Aurelius var ikke bare en keiser, han var en krigerfilosof som skrev sine dypeste refleksjoner i frosne militærleire, og møtte samme type mørke og isolasjon som du opplever under de polare vintermånedene, og ordene hans inneholder eldgamle hemmeligheter som vikingene aldri oppdaget, men som kunne ha forvandlet Skandinavias historie fullstendig. Nå må du følge nøye med, fordi det jeg kommer til å avsløre i de neste minuttene vil utfordre alt du har lært om lykke, suksess og personlig oppskyldelse i det moderne norske samfunnet. Marcus Aurelius Antoninus Augustus ble født i Roma år 121 etter Kristus, men hans reise for å bli historiens mest respekterte keiserfilosof begynte lenge før han overtok tronen til Romerriket. Han ble utdannet av de beste stoiske mestrene i sin tid, inkludert Junius Rusticus, som introduserte ham for læren til Epikte, en tidligere slave som ble en av oldtidens største filosofer. Ironien er dyp, og du må forstå dette. En keiser som kommanderte legioner og kontrollerte skjebnen til millioner av mennesker lærte livsvisdom fra årene til en mann som hadde vært eid av et annet menneske. Denne tilsynelatende motsigelsen skjuler en universell sannhet som overskrider tid, kultur og geografi. Ekte frihet kommer ikke fra ytre makt, men fra indre kontroll over våre egne tanker og reaksjoner. Stoisismen som Marcus Aurelius praktiserte har absolutt ingenting å gjøre med å være kald, ufølsom eller emosjonelt frakoblet, slik mange feilaktig tolker denne gamle filosofien. Faktisk handler stoisisme om å utvikle dyp emosjonell motstandskraft mens man opprettholder genuin medfølelse for andre mennesker. Det handler om å erkjenne at mesteparten av menneskelig lidelse ikke kommer fra ytre hendelser, men fra våre vurderinger av disse hendelsene. Tenk på dette et øyeblikk mens du er i Oslo, Bergen eller Tromsø og møter enda en overskyet vinterdag. Kulden er ikke problemet, din tolkning av kulden er problemet. Mørket er ikke fienden, din mentale motstand mot mørket er den virkelige motstanden. Marcus Aurelius styrte under en periode kalt antoninsk pest, en ødeleggende pandemi som drepte millioner av mennesker over hele imperiet, muligens inkludert keiseren selv. Han møtte konstante barbariske invasjoner ved Donaugrensen, forræderier fra pålitelige generaler, den for tidlige døden til flere av barna hans og det overveldende ansvaret for å ta beslutninger som ville påvirke skjebnen til utallige menneskeliv. Og likevel, under de kalde nettene i militærleirene, skrev han i sin personlige dagbok, uten å forestille seg at hans private refleksjoner ville bli en av historiens mest innflytelsesrike bøker, Meditasjoner. Meditasjonene til Marcus Aurelius ble ikke skrevet for publisering, de var personlige påminnelser, intime samtaler med seg selv om hvordan man lever didefullt i en kaotisk og uforutsigbar verden. Han skrev på gammelgresk, ikke latin, fordi gresk var filosofiens og den raffinerte tankens språk i den romerske verden. Disse meditasjonene inneholder innsikter som er overraskende relevante for utfordringene som moderne nordmenn møter daglig. Når Marcus Aurelius skriver om å våkne om morgenen og huske at han vil møte vanskelige, utakknemlige, arrogante og egoistiske mennesker i løpet av dagen, snakker han direkte til alle som har måttet håndtere kompliserte arbeidskollegaer, krevende kunder eller anstrengte familieforhold. Forskjellen ligger i hans respons. I stedet for å klage eller føle seg som et offer,
velger han å huske at disse menneskene handler slik på grunn av uvitenhet om hva som virkelig er godt, og at han har ansvar for ikke å la seg korrumpere av deres oppførsel. For det norske publikummet spesielt finnes det en dyp og ofte ugjenkjennelig forbindelse mellom romersk stoisisme og visse skandinaviske kulturelle kvaliteter som allerede eksisterer naturlig. Den berømte janteloven, selv om den ofte kritiseres for å undertrykke individualitet og ambisjon, deler med stoisismen forestillingen om ydmykhet og erkjennelsen av at vi ikke er naturlig overlegne andre. Men der janteloven kan bli undertrykkende og begrensende, tilbyr stoisismen en sunnere balanse, ydmykhet uten selvdestruksjon, erkjennelse av menneskelige begrensninger uten å gi opp personlig fortreffelighet, aksept av fundamental likhet mellom alle mennesker uten å benekte deres unike individuelle evner. Marcus Aurelius minnet seg selv konstant på at han bare var et dødelig menneske, til tross for all sin keiserlige makt, men dette hindret ham ikke i å strebe etter å være den best mulige versjonen av seg selv hver dag. Forbindelsen mellom stoisisme og norsk kultur går enda dypere når vi vurderer konseptet friluftsliv, denne unike relasjonen nordmenn har med naturen og livet utendørs selv under ugunstige klimaforhold. Marcus Aurelius mediterte ofte over naturen som lærer, og observerte hvordan naturlige prosesser følger sitt løp uten klager eller motstand. Et tre klager ikke over vinteren, det tilpasser seg ganske enkelt, går i dvale og bevarer energi til våren som uunngåelig kommer. En elv blir ikke frustrert når den møter en stein i veien, den flyter bare rundt hindringen eller, med tålmodighet og utholdenhet, sliter ned steinen over tid. Disse naturlige metaforene som Marcus Aurelius brukte for 2000 år siden resonerer perfekt med opplevelsen til enhver nordmann som har gått i fjellene, seilt i fjordene eller observert den dramatiske sesongmessige transformasjonen av det skandinaviske landskapet. De grunnleggende prinsippene i stoisismen som Marcus Aurelius levde og dokumenterte kan direkte anvendes på samtidens utfordringer i det moderne Norge. For det første er det kontrollens dikotomi, sannsynligvis den mest transformerende læren i hele den stoiske filosofien. Det finnes ting som er under vår kontroll og ting som ikke er det, og visdom består i å gjenkjenne denne forskjellen og rette all vår mentale og emosjonelle energi kun mot det vi virkelig kan kontrollere. Du kan ikke kontrollere hvor mange timer sollys det vil være under den norske vinteren, men du kan kontrollere hvordan du reagerer på dette mørket. Om du vil klage og føle deg elendig, eller om du vil akseptere virkeligheten og finne måter å trives under disse forholdene. Du kan ikke kontrollere om sjefen din vil anerkjenne ditt harde arbeid, men du kan kontrollere kvaliteten og integriteten til arbeidet du leverer uavhengig av ytre anerkjennelse. Du kan ikke kontrollere om andre mennesker vil like deg eller godkjenne dine livsvalg, men du kan kontrollere dine egne verdier og om du lever i samsvar med dem. Marcus Aurelius anvendte dette prinsippet konstant i situasjoner langt mer alvorlige enn de fleste av oss noen gang vil møte. Når generaler forrådte hans tillit, kunne han ikke kontrollere forræderiet, men han kunne kontrollere sin respons, og valgte å håndtere situasjonen med rettferdighet og strategi i stedet for hevngjerde sinne. Da pesten herjet byene hans, kunne han ikke kontrollere sykdommen, men han kunne kontrollere hvordan han mobiliserte ressurser, hvordan han behandlet de syke og hvordan han opprettholdt sosial orden under kaoset. Da barna hans døde, kunne han ikke kontrollere døden, men han kunne kontrollere hvordan han prosesserte sorgen og fortsatte å oppfylle sine ansvar som keiser og som menneske. Dette skillet mellom hva vi kan og ikke kan kontrollere er spesielt avgjørende i den moderne æraen med sosiale medier og konstant digital tilkobling, der vi blir bombardert med nyheter, meninger og hendelser som vi ikke har absolutt ingen kontroll over, men som likevel forbruker vår mentale og emosjonelle energi. Det andre grunnleggende prinsippet er praksis med oppmerksomt nærvær i øyeblikket, noe Marcus Aurelius gjentatte ganger fremhevet i sine meditasjoner. Han skrev om hvordan menneskelivet er kort og flyktig,
og hvordan vi sløser bort denne begrensede dyrebarheten ved å bekymre oss for fortiden som ikke kan endres og fremtiden som ennå ikke eksisterer. Den eneste virkelige tingen nåværende øyeblikk, og det bare i nåtiden vi kan handle dydefullt. For nordmenn som opplever de ekstreme årstidene, finnes det en kraftig leksjon her om å fullt ut sette pris på øyeblikket i stedet for alltid å vente på neste sesong. Under sommeren med sine lange timer med sollys, hvor mange føler angst i forventning om vinterens mørke som kommer, og stjeler dermed gleden fra nåværende øyeblikk. Under den mørke vinteren, hvor mange lever bare i forventning om sommeren, og mister dermed den unike skjønnheten og mulighetene som den nåværende sesongen tilbyr. Marcus Aurelius ville minne deg om at sommeren ikke naturlig bedre enn vinteren. Det bare forskjellige sesonger med forskjellige egenskaper, og begge en del av eksistensens naturlige syklus. Den stoiske praksisen med negativ visualisering en annen kraftig lære som fullstendig kan transformere din livserfaring i det moderne Norge. Marcus Aurelius kontemplerte regelmessig tapet av alt han verdsatte, ikke for å bli pessimistisk eller depressiv, men for å kultivere takknemlighet for det han hadde mens han fortsatt hadde det, og for å forberede seg mentalt på uunngåelige fremtidige tap. Han forestilte seg å miste imperiet sitt, familien sin, helsen sin, til og med sitt eget liv, og ved å gjøre dette utviklet han en dypere verdsettelse av nåtiden og en emosjonell motstandskraft som tillot ham å møte virkelige tap når de inntraff. I det moderne norske samfunnet, hvor det en høy materiell levestandard, men også høye rater av depresjon og angst, kan denne praksisen være utrolig verdifull. Ved periodisk å forestille seg tapet av din komfortable leilighet, din stabile jobb, dine viktige relasjoner, du ikke morbid eller negativ, du utvikler et sunnere perspektiv og en dypere takknemlighet som øker din livstilfredshet. Marcus Aurelius underviste også om viktigheten av dyd over alle andre ting, og stoikerne identifiserte 4 grunnleggende kardinaldyder som burde veilede alle menneskelige handlinger. Visdom, som evnen til å dømme riktig hva som virkelig godt, dårlig eller likegyldig. Rettferdighet, som å behandle andre mennesker med rettferdighet og bidra til felles beste. Mot, som ikke fravær av frykt, men viljen til å gjøre det som rett til tross for frykten. Og måtehold, som selvkontroll og moderasjon i alle aspekter av livet. For moderne nordmenn som navigerer en stadig mer kompleks verden, tilbyr disse dydene et klart moralsk kompass i en tid med etisk forvirring. Når du står overfor en vanskelig beslutning på jobben, trenger du ikke å konsultere 1000 eksperter eller gjøre endeløs research. Du spør ganske enkelt hvilket valg som vil demonstrere visdom, rettferdighet, mot og måtehold, og svaret blir ofte åpenbart. Forbindelsen mellom Marcus Aurelius og det skandinaviske konseptet hygge fortjener også dyp utforskning. Hygge handler om å skape komfort, kos og velvære gjennom enkle opplevelser og oppmerksomt nærvær, spesielt under de mørke vintermånedene. Stoisismen deler denne verdsettelsen av det enkle og nærværende, men legger til en dypere filosofisk dimensjon. Marcus Aurelius skrev om å finne tilfredshet ikke i ytre luksus, men i et velordnet og dydefullt sinn. Han hadde tilgang til alle gleder og luksuser som det romerske imperiet kunne tilby, men erkjente at disse ytre gledene var skjøre og midlertidige, mens indre fred avledet fra dyd var varig og virkelig tilfredsstillende. Et øyeblikk av genuin hygge, enten det å drikke kaffe med nære venner eller lese en bok i levende lys under en vinternatt, verdifullt ikke på grunn av de materielle elementene, men på grunn av kvaliteten på nærvær og forbindelse du bringer til det øyeblikket. Den daglige praksisen som Marcus Aurelius anbefalte inkluderte en kveldsvurdering av dagen, og undersøkte sine handlinger og spurte hvor han handlet dydefullt og hvor han sviktet sine prinsipper. Denne praksisen med ærlig selvgransking uten destruktiv selvdom utrolig relevant for nordmenn som ofte sliter med perfeksjonisme og streng selvkritikk. Den avgjørende forskjellen at den stoiske undersøkelsen ikke tar sikte på å straffe seg selv for feil, men snarere å lære å forbedre seg kontinuerlig.
Da Marcus Aurelius identifiserte hvor han hadde vært utålmodig eller reagert med sinne, fordømte han ikke seg selv som et dårlig menneske. Han erkjente bare feilen, forstod årsakene og forberedte seg på å respondere annerledes i lignende fremtidige situasjoner. Denne medfølgende, men ærlige tilnærmingen til personlig vekst tilbyr en sunn balanse mellom selvtilfredshet som hindrer vekst og streng selvkritikk som ødelegger selvtillit. For unge nordmenn som møter intenst akademisk press og usikkerhet om fremtiden, tilbyr Marcus Aurelius lærer et befriende perspektiv. Han skrev om hvordan andres mening og ytre omdømme er fundamentalt ukontrollerbart og derfor ikke burde være grunnlaget for vår lykke eller følelse av verdi. Det som betyr noe er ikke om du blir beundret av andre eller oppnår offentlig anerkjennelse, men om du lever i samsvar med dine egne prinsipper og dyder. I en æra med sosiale medier der unge konstant sammenligner livene sine med nedkuraterte versjoner av andre menneskers liv, er denne læren revolusjonerende. Du trenger ikke godkjenning fra anonyme følgere eller validering fra likes og kommentarer for å ha et meningsfylt og verdifullt liv. Du trenger bare å leve dydefullt i samsvar med din rasjonelle og sosiale natur som menneske. For norske profesjonelle som håndterer arbeidsstress og prestasjonspress, tilbyr Marcus Aurelius perspektivet at arbeidet ditt er en mulighet til å praktisere dyd, ikke en kilde til identitet eller selvtillit. Når du definerer din verdi etter din profesjonelle titt, lønn eller profesjonell anerkjennelse, blir du sårbar og skjør fordi alle disse tingene er ytre og ukontrollerbare. Men når du ser på arbeidet ditt som en kontekst hvor du kan praktisere fortreffelighet, integritet, samarbeid og bidrag til felles beste, da kommer din følelse av mening innenfra og er urokkelig uavhengig av ytre omstendigheter. Marcus Aurelius var bokstavelig talt keiseren av Roma, verdens mektigste posisjon, men han avledet ikke sin identitet fra denne posisjonen. Han så stillingen som et ansvar og en mulighet til å tjene felles beste gjennom dyd. Den stoiske tilnærmingen til mellommenneskelige relasjoner er spesielt verdifull i norsk kultur, hvor det eksisterer en historisk tendens mot emosjonell reserverthet og vanskelighet med direkte konfrontasjon. Marcus Aurelius lærte at vi skal behandle alle mennesker med tålmodighet og medfølelse fordi vi alle er en del av samme menneskelige fellesskap og alle kjemper med vår egen uvitenhet og begrensninger. Samtidig erkjente han at noen mennesker er giftige og destruktive, og at visdom noen ganger krever å skape sunne grenser og til og med å trekke seg fra skadelige relasjoner. Nøkkelen er å gjøre dette uten hat eller bitterhet, ganske enkelt erkjenne virkeligheten og handle i samsvar med det som er sunt og dydefullt. Du kan trekke deg fra et giftig forhold mens du opprettholder medfølelse for den andre personen, forstår at deres oppførsel kommer fra deres egne sår og begrensninger, men fortsatt prioriterer ditt eget velvære og vekst. Det stoiske konseptet amor fati, å elske din skjebne, er kanskje den dypeste og mest utfordrende læren i hele filosofien. Marcus Aurelius lærte at vi ikke bare skal akseptere, men aktivt omfavne alt som skjer med oss, inkludert utfordringer, tap og lidelser, fordi alt er en del av universets naturlige orden. Dette betyr ikke å være passiv eller resignert overfor urettferdighet eller uunngåelig lidelse. Det betyr å erkjenne at visse aspekter av virkeligheten er utenfor vår kontroll, og at mental motstand mot det som allerede har skjedd eller det som er uunngåelig bare legger til unødvendig lidelse til lidelsen som allerede eksisterer. For nordmenn som møter de lange mørke vintrene, betyr amor fati ikke bare å tolerere mørket, men finne og sette pris på det som er unikt og verdifullt i denne opplevelsen, enten det er den tvungne intimiteten som forbinder oss dypere med kjære, muligheten for introspeksjon og refleksjon, eller den forsterkede verdsettelsen av lyset når det endelig returnerer. Døden er et tema som Marcus Aurelius ofte tok opp i sine meditasjoner, ikke på en morbid måte, men som et filosofisk verktøy for å leve mer fullt. Han minnet seg selv konstant på at døden kunne komme når som helst og at livet er utrolig kort når det ses fra kosmisk perspektiv. Denne kontemplasjonen av dødelighet var ikke for å skape angst, men for å skape hast og verdsettelse,
Minne om at vi ikke har uendelig tid til å utsette og leve didefullt eller uttrykke kjærlighet til de viktige menneskene i livene våre. I Norge, hvor det eksisterer et høyt nivå av sikkerhet og forutsigbarhet i mange aspekter av livet, det en risiko for å falle inn i selvtilfredshet, anta at det alltid vil være tid senere til å gjøre den karriereendringen, reparere det forholdet eller forfølge den drømmen. Marcus Aurelius ville minne deg om at senere kanskje aldri kommer, og at det eneste garanterte øyeblikket nå. Den stoiske praksisen med å se ytre hendelser som likegyldige, hverken naturlig gode eller dårlige, men nøytrale, dypt befriende når den virkelig internaliseres. Marcus Aurelius benektet ikke at det eksisterer foretrukne og ikke foretrukne opplevelser. Det åpenbart å foretrekke å være frisk fremfor syk, og ha ressurser fremfor å være i ekstrem fattigdom, men det avgjørende poenget at ingen ytre omstendigheter kan tvinge deg til å bli et dårligere menneske eller handle på en ikke-didig måte. Du beholder alltid makten til å respondere didefullt uansett hva som skjer. I det norske samfunnet, hvor det sterk vekt på likhet og sosial velferd, eksisterer det fortsatt uunngåelige ulikheter og urettferdigheter, og mennesker opplever tap, skuffelser og utfordringer. Den stoiske responsen ikke å late som om disse vanskelighetene ikke betyr noe eller at alle utfall like gode, men snarere å erkjenne at det som virkelig bestemmer kvaliteten på livet ditt ikke omstendighetene, men din karakter og dine valg innenfor disse omstendighetene. For de som håndterer angst og kronisk bekymring, tilbød Marcus Aurelius en enkel, men kraftig teknikk, og spørre om du kan gjøre noe med situasjonen som forårsaker bekymring. Hvis du kan gjøre noe, så gjør det i stedet for å bekymre deg. Hvis du ikke kan gjøre noe, da bekymring bokstavelig talt ubrukelig og legger til imaginær lidelse til det som allerede eksisterer av utfordrerne i situasjonen. De fleste bekymringer faller inn i en av to kategorier, ting du kan ta handling om, men som du utsetter, eller ting helt utenfor din kontroll som ingen mengde bekymring vil gjøre en forskjell for. I begge tilfeller tjener bekymringen i seg selv ingen konstruktivt formål. Dette perspektivet kurerer ikke magisk kliniske angstlidelser, men tilbyr et praktisk verktøy for å håndtere den daglige bekymringen som alle opplever. Marcus Aurelius' syn på rikdom og materiell suksess spesielt relevant i Norge, et av veiens rikeste land takket være det statlige oljefondet og den høye levestandarden. Han hadde tilgang til ufattelig rikdom, men erkjente at ytre rikdom ikke kunne bringe sann eller vare lykke. Det han verdsatte var indre rikdom av karakter, visdom og dyd, som ingen kunne ta fra ham og som ville forbli verdifullt uavhengig av endringer i ytre omstendigheter. For nordmenn som lever i et velstående samfunn, men fortsatt opplever utilfredshet og konstant søken etter mer, tilbyr dette perspektivet en utvei fra den endeløse syklusen av anskaffelse og forbruk. Du trenger ikke å gi avkall på materielle bekvemmeligheter eller leve i frivillig fattigdom, men du må erkjenne at disse tingene potensielt nyttige verktøy, ikke kilder til mening eller lykke. Nå, hvis du har absorbert alt jeg har delt så langt og føler at transformasjon begynner å skje inne i deg, må du forstå at kunnskap uten anvendelse fullstendig ubrukelig. Marcus Aurelius studerte ikke bare filosofi. Han levde den daglig under de mest utfordrende forholdene man kan forestille seg. Hans meditasjoner var praktiske påminnelser til seg selv om hvordan man handler didefullt i den virkelige verden, ikke teoretiske abstraksjoner som skulle debatteres akademisk. Så hva du gjør nå med denne kunnskapen om stoisisme og Marcus Aurelius, lærer absolutt kritisk. Du kan ganske enkelt absorbere denne informasjonen intellektuelt, føle deg inspirert i noen dager og deretter returnere til dine vanlige tankemønstre og atferd, eller du kan ta den bevisste beslutningen om å begynne å implementere disse prinsippene umiddelbart i ditt daglige liv. Begynn lite, men begynn i dag, kanskje med morgenpraksisen med å forberede deg mentalt på dagens utfordringer, minne deg om at du vil møte vanskeligheter, men at du har makten til å respondere didefullt. Eller kanskje med kveldsvurderingen,
ærlig undersøke hvordan du handlet i løpet av dagen og hvor du kan forbedre deg i morgen. Den stoiske reisen handler ikke om å oppnå en endelig tilstand av opplyst perfeksjon hvor du aldri mer føler negative følelser eller møter utfordringer. Det handler om å utvikle progressivt større motstandskraft, visdom og dyd gjennom hele livet. Marcus Aurelius praktiserte og raffinerte sin filosofi til sine siste dager, og erkjente alltid at det var mer å lære om måter å forbedre seg på. Du trenger ikke å ha alt løst eller være perfekt for å begynne å leve mer stoisk. Du trenger ganske enkelt å ta neste skritt fremover, uansett hvor lite det er. Og hvis du vil fortsette denne transformasjonsreisen, hvis du vil dykke enda dypere inn i tidløse lærer som fullstendig kan revolusjonere din livserfaring selv her i det ekstreme nord i Europa, da må du abonnere på denne kanalen akkurat nå. Klikk på abonneringsknappen, aktiver varslingene fordi jeg vil fortsette å bringe innhold som kobler eldgammel visdom med de virkelige utfordringene du møter hver dag i det moderne Norge. Ikke la dette øyeblikket av inspirasjon fordampe, transforme det til konkret handling og bli med i dette fellesskapet av mennesker som er forpliktet til å leve med mer visdom, dyd og formål. Abonner nå og la oss fortsette denne reisen sammen.